klokka 9:30. Nettopp kjørt fra hotellet i Punta Gorda. Eller PG, som de kaller det. Få meg noe bensin. Så får vi se hva vi finner på i dag. It's light. Det regntiden her i Belize, så kom det en skikkelig regnskur i går kveld som er titida. Hvis jeg blir her i natt, så blir det en dagsetappe på ca. 3 mil. Det er ikke verst.
det vel fredagen, tror jeg. Eventuelt lørdag. Ja, her bor jeg I dag. Leid meg en cabin. Ikke så mye å si om det. Waterfall Lodge heter det vel, eller noe sånt. Stille, rolig. Jeg vel den eneste gjesten her I dag I hvert fall. Skulle vist komme noen I morgen. Det bare helt konge. Her skal jeg... Tror jeg blir her et par dager. Tror jeg blir her I morgen også. Jeg synes jeg hadde en dyr overnatting I går, men det ble enda dyrere I dag dessverre. Men jeg betaler gjerne noen hundrelapper ekstra, jeg har fått det på å si, for å nyte freden og roen. Det slitsomt å være på ferie. Slitsomt å oppleve nye ting hver eneste dag. Man trenger å roe ned litt også.